Hei! I dag skal vi snakke om to viktige begreper i termodynamikken, nemlig tilstandsvariabler og tilstandsligninger. I termodynamikken studerer vi det vi kaller for makroskopiske egenskaper til et termodynamisk system. Så i stedet for å se på egenskaper ved de mikroskopiske bestanddelene, altså molekyler eller atomer, ser vi på egenskaper som beskriver systemet som helhet. Hvis du tenker deg gassen i det rommet du sitter i, så opptar den et visst volym, den har en viss temperatur, og et visst trykk. Alle disse makroskopiske størrelsene er egenskaper ved gassen som helhet, ikke ved de enkelte bestanddelene. Slike størrelser som beskriver tilstanden til et termodynamisk system, i dette tilfellet gassen i rommet du sitter i, kalles tilstandsvariabler. De makroskopiske størrelsene vi har nevnt, altså temperatur, volum og trykk, er eksempler på tilstandsvariabler. Tilstandsvariablene har omtrent samme rolle som posisjon og hastighet i mekanikken. De beskriver altså hvilken tilstand systemet er i. Og akkurat som i mekanikken ønsker vi da å finne ligninger som relaterer de ulike størrelsene vi er interessert i. Avhengig av det termodynamiske systemet vi er interessert i, kan vi finne ligninger som beskriver sammenhengen mellom disse tilstandsvariablene i det systemet. Og disse ligningene kalles for tilstandsligninger. Vi har altså tilstandsvariabler, som beskriver systemets tilstand, og for å forstå sammenhengen mellom disse tilstandsvariablene har vi tilstandsligninger som matematisk beskriver sammenhengen mellom disse. For eksempel så kan en tilstandsligning si noe om forholdet mellom temperaturen, trykket og volumet av gassen i det rommet du sitter i. Tilstandsligninger kan man finne på ulike måter, enten eksperimentelt, hvor man gjør eksperimenter, hvor man varierer de ulike variablene, og prøver å finne en lovmessighet mellom dem. Eller man kan utlede dem fra mer grunnleggende fysiske prinsipper. Ofte vil tilstandsligningen ha et begrenset gyldighetsområde, det vil si at de bare er gyldige innenfor et visst spenn av tilstandsvariablene. For eksempel kan man finne en ligning som er gyldig for gasser ved relativt lavt trykk, men som ikke gjelder for gasser ved høyt trykk. La oss ta et eksempel. Tenk deg gassen, det vil si luften, i det rommet du sitter i. Hva er tilstandsvariablene som beskriver den gassen som helhet? Sett videoen på pause og prøv å skrive ned fire fysiske størrelser som du mener er tilstandsvariabler som da beskriver denne gassen som helhet. La oss se hvilke tilstandsvariabler vi har som kan beskrive gassen i det rommet som du sitter i. Vi har volumet, som har symbolet V, og SI-enheten for volum, det er kubikkmeter, som meter i tredje. I tillegg så har vi trykket, som har symbolet liten p, og SI-enheten for trykk er pascal. Og så har vi selvsagt temperaturen, som også er en ting som beskriver systemet som helhet. Og temperaturen har SI-enheten Kelvin, som har symbolet store K. Og når man jobber med tilstandsligninger, så er det viktig at man bruker Kelvin og ikke andre enheter for temperatur, som for eksempel Celsius eller Fahrenheit. I tillegg så har vi da noe som kalles for den indre energien, som har symbolet U. Så den indre energien er bare summen av den kinetiske og den potensielle energien mellom partiklene som utgjør systemet. Og den kalles den indre energien fordi vi kun ser på da vekselvirkninger innad i systemet og ikke potensiell energi på grunn av vekselvirkninger med objekter som ligger utenfor systemet. Og den indre energien, den måles som andre energier i enheten joule. I tillegg så er antall partikler i gassen, som har symbolet lille n, også en parameter som beskriver systemet som helhet. Og SI-enheten for antall partikler er, eller stoffmengden som det kalles, er mol. Dersom vi vil finne antall partikler, så kan vi da multiplisere antall mol. Så antall partikler skriver vi symbolet store n. Så hvis vi multipliserer antall mol med Avogadros tall, som har symbolet Na, så får vi da antall partikler. Og Avogadros tall, det er til 4 signifikante siffer, lik 6,022 ganger 10 i 23. Så det er mange partikler i 1 mol med gass. Det kan være nyttig å ha en følelse for typiske verdier med disse enhetene. 1 kubikkmeter er jo 1000 liter,
Så en vanlig propantank på omtrent 20 liter har et volym på 0,02 kubikkmeter. Atmosfæretrykket ved jordoverflaten er omtrent 10-5 pascal. I tillegg så har vi en annen enhet som vi kan måle trykket, som kalles for atmosfærer. Og en atmosfære er omtrent trykket ved jordoverflaten. Men en atmosfære er da definert som presist som 101.325 pascal. Vi har også en enhet som heter bar. Det er vanlig opp til når vi har propanflasker at vi oppgir trykket i bar. Og i en propanflaske så har man typisk rundt 6 bar. Så trykket i propanflasken er omtrent 6 bar. Og det er det samme som 6 × 10⁵ pascal. Eller omtrent 6 atmosfærer. For å få gå fra grader Celsius til Kelvin så legger vi bare til en verdi på 273,15. Sånn at hvis vi vil ha en temperatur i Kelvin, så bare tar vi temperaturen i Celsius og legger til 273,15. Ofte sier vi at for eksempel romtemperaturen, at det er omtrent 300 Kelvin, som er omtrent, eller er 26,85 grader, så det er relativt varmt rom. Men 300 er et lett tall å arbeide med. Hvor mange molekyler er det for eksempel da i for eksempel 1 liter med gass? Og det skal vi se på snart, hvordan man kan regne ut det. Men i 1 liter med gass så er det omtrent 0,04 mol. Og hva kan så tilstandsligningen være som beskriver forholdet mellom disse tilstandsvariablene? La oss se på gassen i rommet du sitter i. Prøv å se om du kan resonere deg frem til hva forholdet mellom dem sannsynligvis er. Sånn at på den ene siden så har vi da trykket. Og så skal vi finne ut da hvordan trykket forholder seg til de andre tilstandsvariablene vi har. Altså V, N og T. Og prøv nå å finne ut dersom en av disse V, N eller T øker. Vil da trykket minke eller øke? Sånn at hvis en av de andre tilstandsvariablene øker, og trykket øker, så setter du da den tilstandsvariabelen over brøkstreken. Men hvis de er inverst proporsjonale, altså motsatt, så setter du den under brøkstreken. Dersom vi ser på en mengde med gass, og vi så komprimerer gassen, altså at V minker, så vil trykket øke, og altså plasserer vi da V under brøkstreken. Dersom vi har en beholder med gass og vi øker temperaturen, som for eksempel i en dampmaskin, så vil da trykket øke, som T-setter over brøkstreken. Og hvis vi har en viss mengde med gass og vi tilfører flere molekyler, så er det naturlig å tenke seg at da øker trykket, fordi at trykket er basert på kollisjoner mellom molekylene og veggen i beholderen, sånn at da vil trykket øke når vi øker antall partikler. Men foreløpig har vi jo bare gjettet og sett på hvordan disse tingene forholder seg til hverandre med en viss grad av tilnærming. Man kunne jo tenkt seg at trykket ikke var linjært med temperatur, men at det for eksempel økte som kvadrat i temperaturen. Så for å finne ut om denne relasjonen stemmer, så må man gjøre da eksperimenter. Og hvis man gjør eksperimenter, så finner man at for gasser ved relativt lavt trykk, så er PV lik NR. Hvor R altså kalles den gasskonstanten, hvor da R er lik 8,31 joule per mol Kelvin. Så vi skal nå prøve å bruke denne tilstandsligningen til å finne ut det spørsmålet vi hadde i sted, nemlig hvor mange molekyler er det i 1 liter med luft, nær jordoverflaten og omtrent ved romtemperatur. Så sett videoen på pause og prøv å løse oppgaven selv ved å bruke denne tilstandsligningen, og så spiller du videre for å få svaret. Så vi har altså tilstandsligningen for gasser ved relativt lavt trykk. Og så ønsker vi da å finne antall partikler. Det er jo N. Så kan vi sette den alene på den ene siden, slik at vi får PV over
RT. Og da ser vi at vi kjenner trykket og volymet, og R er en konstant som er kjent, og temperaturen er oppgitt. Sånn at atmosfæretrykket er omtrent 10-15 pascal. Volumet vi var interessert i var 1 liter. Det er da 10 i minus 30 kubikkmeter. Og R var 8,31 jul per mol kelvin, og temperaturen er 300 kelvin. Og hvis vi så setter inn disse verdiene, så finner vi at dette her blir omtrent 0,04 mol. Så i 1 liter med luft så er det omtrent 0,04 mol molekyler. Så vi har nå definert to begreper i termodynamikken, tilstandsvariabler og tilstandsligninger. Tilstandsvariabler beskriver tilstand til et termodynamisk system, for eksempel trykk og volym og temperatur, og også indre energi. Mens tilstandsligninger er ligninger som beskriver hvordan disse endrer seg i forhold til hverandre. Og vi har også da presentert en tilstandsligning som stemmer godt for gasser ved lavtrykk, altså at PV er lik NRT. Takk for meg.